Sånn, der er vi på nettet etter hvert blitt tatt opp. Så vi skal snakke om å skrive for nettet, altså ingenting som har med Drupal å gjøre. Og dere kan egentlig det her. Men samtidig så tror jeg dere bruker det alt for lite. Hvis dere ser på en typisk nettavis, så er det jo et par ting som skriker mot oss. Det ene er jo at de er veldig glad i bilder. Sakene her er illustrert av et bilde som fanger oppmerksomheten vår på et eller annet vis. Og så er det overskriftene som er skrevet for at vi skal bli interessert. Og det her, ja, det er en egen liten vitenskap. Går du inn på en enkelt sak, så kan du jo lese, ja. Litt i ingressen, og da står poenget med en gang, og så kommer det korte avsnitt nedover. Og det her er kanskje litt spesielt, for det er en kommentar. Så det står masse tekst, og det er nesten forventet eller håpet at vi skal lese til slutten. Går vi inn på en kamelsak? Da er det kanskje med bilder, med film til og med. Fire kameler på rønnen. Så ser du en litt mer typisk utforming, hvor du har enda kortere avsnitt. Kanskje bare en setning. Du har hele linjer som er uthevet. Og poenget her er jo at det er fire kameler på rømmen, så det gjentar vi igjen da. Og sånn holder de på. Og det som er viktigst her er at du kommer til poenget med en gang. Og hvis du synes dette var artig, så leser du kanskje litt mer, hvis ikke så har du fått med deg nå da, at de gikk langs veien. De aller beste eksemplene på dette, det er når dere leser sportsnyheter. Der er de utrolig flinke til å komme med det vi er ute etter ganske tidlig, for å passe på at vi ikke går videre. Samtidig så er det litt flink til å skrive sånn at vi skal prøve å lese videre. Grunnen til at vi ser de her tingene så veldig tydelig i nettaviser er at de lever av én ting. Reklame. Så de driver og teller visninger, og det er viktig for dem at vi går videre på neste sak. Så for nettavisene som holder på sånn som det her, så er det viktigere at vi går til neste sak enn at vi faktisk leser nødvendigvis. Så har vi vårt nettsted for Treff gutter 15. Har det her noe å si for de? Og da blir det litt annerledes. For på Treff gutter 15 så er det guttene som kommer, og så er det foreldrene deres. Men allikevel så mener jeg at vi har litt å lære. Vi bør gjøre det så attraktivt som mulig, og vi bør gjøre det så lett å lese som mulig. Så det er egentlig det jeg skal gjennomgå i dag. Hvordan gjør vi det? Hvordan passer vi på at de hobby-nettstedene, ikke reklamedrevne nettstedene våre, fungerer greit? For vi er ikke Dagblad. Noen få av oss kanskje kommer i situasjon til at vi begynner å jobbe i en avis hvor det der er viktig, eller kanskje vi starter en blogg som er så populær at vi faktisk kan tjene noen penger på reklame, men 99% av oss er en situasjon hvor vi skriver for en liten krets, og det handler mest om å være snill med den lille kretsen. Så det er det jeg skal prøve å prate om i dag. Dette er faktisk ikke akkurat å skrive for nett, men det som følger eller henger tett ihop med å skrive for nett, det er søkemotoroptimalisering. De to tingene går heldigvis hånd i hanske, og det skal jeg prate om litt senere. Og det har jeg faktisk reist rundt og holdt foredrag om. Dette har jeg samarbeidet med Tibe, hvor jeg jobber en dag i uka. Og det er det de bruker. Så dette er et sammendrag av hva byråene bruker for sine skribenter når de skal holde på. Så det er ikke tull.
Jeg har laget en bitteliten overlegg som gjør at dere må trene litt på det her. For det er i utgangspunktet ikke vanskelig. Hvis dere har sett litt hvordan han Per Christian Rekdal holder på himmelde X på alle emnene som beskrevet der, så ser dere at han har fått med seg litt av det her. Det lister, og han har fet skrift på utvalgte ord som han synes er viktig, sånn som det faktisk går an å skanne teksten. Så ser dere når dere innom himmelde X og ser på kursbeskrivelsene der. Der har han etterpå, når faglæreren har skrevet inn teksten sin, så har han gått igjennom og prøvd å finne de tingene som er viktige. Og det gjør det faktisk litt lettere. Så det vi skal prate om, det er lesing på nett. Hvordan oppfører vi oss? Og det vet jo dere. Dere er jo sånne som leser på nett. Vi skal se om det stemmer da, med det som forskningen viser. Så skal vi snakke om hvordan skriver vi da, for folk som leser på den måten de leser. Og så litt rann til slutt om lenker og bitte litt rann om bilder. Men det er hvordan vi leser og skriver som er viktig. Hvordan leser vi på nett da? Hvor lang tid bruker dere på en side når dere holder på? Tenker du på alt for dagbladet, ikke alle tenker du? Ja, altså når du leser den... Ja, jo gjerne dagbladet, men generelt når du driver og roter rundt på nettet. Kanskje, men så er det en tendens til at hvis jeg da ser at det er noe kjøpsnivt, så har jeg tenkt til å åpne og sjekke om det er noe som virker interessant, og hvis det er interessant, så har jeg tendens til å gå lenger opp og komme med neste innhold også. Ja. Hvor lang tid bruker du for å bestemme deg, for om du har lyst til å lese videre? Det er ikke lang tid, ja. Nei, det tar ikke mange sekunder. Nei, det gjør ikke det nemlig. Så det er det ene, vi bruker veldig kort tid på å bestemme oss. Og det andre er litt sånn retoriske spørsmål da, leser dere hele teksten? Nei, du hoppet jo rundt, ikke sant? Og kanskje, hvis det var veldig interessant, så leste du alt. Og det her, du er en typisk leser på nett. Ja... Vi hopper tilbake til den målgruppediskusjonen etterpå. Men det som er viktig, det er ingen som leser på nett. Vi skanner. Ja, det er jo en form for lesing, men det betyr at vi leser ikke ord for ord. Vi leter etter ord som er lett å finne, eller paragrafer som er uthevet, og leser bare det, og så hopper vi. Vi hopper nettopp rundt, og det her er et typisk bilde på hvordan vi leser. Det her er en såkalt heatmap, hvor de har hatt kamera oppe på dataskjermen, som har fulgt øynene våre, sånn at de ser hvor vi fokuserer, og så har de tatt opp det på mange nettsider, på mange folk. Og da får du sånne F-mønster som det her, at du begynner oppe til venstre der, sjekker overskriften, kanskje ingressen, og så hopper du litt rundt. Men det er veldig få som har lest hele teksten der, ser dere. De fleste har lest litt oppe der, og så midt på hvor det var noe feit greier. Så ser du hvis du dytter inn et bilde, så ser vi gjerne litt på det og en faktaboks, og så får du F-en igjen når du kommer til teksten under. Hvis du ser på Google sine søkeresultat, så er det bare de tre øverste som har en sjanse. De andre der, det er en eller annen tulling som ser der nede, og så er det noen faktisk som ser på den reklamen til høyre der, som altså er betalt søkeresultat. Men dette er utrolig interessant, for det er sånn vi oppfører oss. Vi leser ekstremt sjeldent hele teksten. Og det her er det gjort undersøkelser på mange ganger. Så konklusjonen på det her da, det er det som han Jakob Nielsen kaller for omvendt pyramide. Det er sikkert mange andre som har brukt det begrepet også. Jeg synes jo det er et litt dårlig bilde. Nå tegner jeg en omvendt pyramide på tavla for dere som ser det i opptak. Grunnen til at jeg synes det er en dårlig bilde er at når vi leser en tekst, så leser vi jo fra toppen, og da kommer du jo på den tjukkeste delen av pyramiden, men det viktigste er jo på tuppen. Hvis det er noen som følte meg her. Så jeg synes bare at det visuelle bildet blir litt feil. For poenget med en omvendt pyramiden er at på nett, så er det ikke sånn at vi lager en lang utgreining og sier
alle argumentene for og alle argumentene mot, og så til slutt så kommer vi med konklusjonen. Det er selvfølgelig motsatt. Vi kommer med konklusjonen først, og så kommer vi med noen sterke meninger, og så hvis vi fortsatt har med oss folk, så kan vi ha den lange utgreiningen til slutt. Og det er det som altså kalles en omvendt pyramide. Og det er bare å vende seg til. Og det der, det er like gyldig om du skriver for Dagbladet, eller om du skriver for Gutte 15. Skriver du en reportasje for en fotballkamp for de her Gutte 15 da, så er nok folk interessert i hvordan det gikk. Så da står det, guttene slo Ålesund igjen, 4-2. Fantastisk kamp. Toppskårer var, eller et eller annet. Dramatisk avslutning. Poenget er bare at vi må gjøre det her, for folk skanner oss, og de gidder ikke lese det. Og det viser seg igjen og igjen. Samme hvis dere skal ha ut noen viktig informasjon, så må dere bare dytte det øverst. Det går ikke an en sånn her er fin, hei, velkommen, bla bla bla. Nei, du må starte. Turneringen starter 9, oppmøte på Færgekaia, bla bla bla, og så kan det komme alt det andre under. Og det der må vi bare passe på. For å få denne pyramiden til å virke, så må vi jo hjelpe brukeren. Og da bruker vi rett og slett tittelen og ingressen til å gi overblikk og den viktigste informasjonen først. Ellers så resten når du kommer ned i selve teksten, så følger du fortsatt det prinsippet at du gir det viktigste først. Men jo lenger ned du kommer, jo djupere har du kommet inn i teksten, og da kan du på en måte skrive det som om det var en bok igjen. Men det er de færreste som leser alt du skriver. Hvor mye tror dere folk leser egentlig? Innledning. Ja, jo, de, altså litt randet til. Hvor mye blir det da? 20% kanskje hvis det er en sånn nettavisaktig artikkel. Hvis du skriver veldig langt, så er resultatet at de leser kanskje 2% av det du har skrevet. Så skriv kort, og da leser de sånn 20-30%. Det eneste gangene vi leser alt, er når vi har et problem vi skal løse. Og vi på en måte må følge en instruksjonsliste helt ned til punkt 10. Men selv da så pleier vi å stoppe på 8, og så spør vi hvorfor virker det ikke. Og det er for at vi ikke leser de to siste punktene. Men sånn som det her fungerer det. Hvis dere har lyst til å lese om hvordan vi oppfører oss på nett, hvordan vi skal drive og designe ting, hvordan vi skal gjøre det brukervennlig, så må dere følge Jakob Nilsen sin alertbox. Det er bare å google etter Alertbox. Han har et nyhetsbrev hvor de sender ut sine funn. Og de driver og forsker på det her året rundt. Vi ser den artikkelen der, er fra 96. Og jeg har noen fra 2006, og det er noen fra 2004. Altså de produserer hele tiden. Så hvis dere er litt interessert, google opp Alertbox og abonner på det nyhetsbrevet, så får dere vite utrolig mye. Grunnen til at han gidder å gi bort all den informasjonen her gratis, er jo fordi at han arrangerer kurs. Så når han kommer og forteller hvordan vi skal gjøre noe, så står det alltid nederst. Og forresten dere, vi holder et kurs om det her, eller forresten vi har en lang rapport som du kan kjøpe. Men som regel så står det mer enn nok til at vi kan oppføre oss riktig. Og han, Jakob Nilsen her, han er en såkalt guru innenfor fagfeltet. Det betyr i praksis at han har holdt på så lenge at han har en hel gjeng rundt seg som jobber livet av seg for at han skal klare å si lure ting, og det sier han ofte. Hvis vi har sånne utålmodige brukere, så må vi fatte oss i korthet. Og noen av dere har jo hørt sånne her flotte regler for PowerPoint også. Maks kanskje 4 ord på hvert punkt, og så maks 8 sånne nedover og så videre. Det er jo egentlig litt tåpelig å operere med sånne ting, men det gir deg et hint om hvor langt du skal skrive. Så hvis overskriften din har 15 ord, så er den sannsynligvis for lang. Men det er jo ikke sånn at du skal prøve å få alle til å være 6. Men det er noe å holde seg til da. Vi gir deg et hint i alle fall. Setninger, det er mye mer spennende. Korte setninger. Maks 20 ord. Du ser det utrolig tydelig i nettavisene. Latterlig korte setninger og korte avsnitt. Av og til så er avsnittet bare en setning. Og det er for at du skal utheve den ene setningen. Av og til er den 2. Men det er ikke sånn som vi vanligvis skriver. Lange bolker. Og det her, det med å ha store avsnitt,
det gjør det ekstremt tungt å lese nettsida. Så hvis du vil jage folk bort, så er det bare å lage et langt avsnitt. Fungerer kjempebra, da gidder ikke folk lese noe. Er de borte med en gang. Og det er kanskje noe av det vi som lekfolk gjør mest feil. For lange avsnitt. Umulig å skanne. Vi deler det ikke opp. Å lese på tekst er vanskeligere enn å lese på papir. Så det er enkle grep som vi kan gjøre. Og nå har jeg gitt dere en overblikk om det her, men jeg forventer egentlig at etter den forelesningen her, så skal dere ha et lite fokus på det her, på alt dere lager. Men jeg har som sagt en oppgave hvor dere spesifikt må gjøre det. Men det her er så enkelt at det burde vi alle sammen få til. Å gjøre en del av de tingene her. Ja, det var kanskje litt dumt å hoppe over den der målgruppesliden som var aller først da. For jeg kommer jo lenger og lenger av gårde. Vi får ta den helt til slutt da. Men husk på at målgruppe er viktig. Før du starter i det hele tatt, så må du tenke på hvem du skriver for. Men vi kan ta den til slutt. De her titlene, hva var det ble igjennom? 3 sekunder, var det det vi hadde på, om du bestemte deg? Noen sekunder, sa du. Ja, men det typisk er det 3 sekunder. Og det er ikke mye. Og det betyr selvfølgelig at har du da en overskrift som er veldig lang, uten noen ting som fanger brukerens eller leserens oppmerksomhet, bare masse kjedelige ord, så blir det ikke mange som klikker på saken da. Det er ikke mange som går videre. Og forhold til de her i gutte 15, så er fokuset ikke på reklamen, men på at faktisk folk skal lese det du har lagt ut. Ok, det er en turnering 18. mars, hvor de må møte opp, altså. Og få frem de tingene som er viktige. Når du skriver en overskrift, så må du gjerne tenke på de her 3 H-ene. Hvem, hva og hvor. Så president Obama døde i hagen. Det var trist. I svømmebassenget, kanskje. Ja. Men dere skjønner poenget. Hvem er som regel veldig viktig? Så på gutte 15, så Andreas ble toppskårer i Ålesund. I stedet for gutter, ja, det kunne gått an det forresten. Ja, dere skjønner poenget. Når vi holder på, så leser vi overskriften og vi ser på bildene. Altså vi som leser, og så tar vi en avgjørelse om vi gidder å se på det. Og noen ganger så er bildet bra nok, og andre ganger så må vi gjøre det med teksten. Og da bruker vi som sagt de her 3 sekundene på å bestemme oss på om vi gidder å gå videre. Unntaket er som sagt hvis vi har et problem, et reelt problem vi skal løse. Hvilken mobiltelefon skal jeg kjøpe? Da er vi i et modus hvor vi er villige til å lese litt mer. Da leser vi, tester og holder på til vi finner det ut. Men selv da så velger vi de sakene som virker mest interessante. En annen ting som dere kanskje legger merke til er at nettavisene driver og oppdaterer sakene sine. Det burde egentlig vi ha gjort da, men ofte så er våre saker av en sånn natur at de er ferdige, det er ikke noe mer. Men hvis det skjer noe nytt, så bør vi prøve å reflektere det, i hvert fall ingressen og kanskje i overskriften også. Det beste, det viktigste å unngå, det er stammespråk. Det er et ord, ja. Stammespråk er litt artig, for at dere skjønner ikke hva det betyr. Nei. Men dere vet hva en stamme eller en innfødt, altså en liten gruppe personer som snakker samme språk som ingen andre skjønner. Og det kunne vært indianere, men det kunne også vært IT-folk som pratet sammen. Eller historikere, eller rørleggere, eller elektrikere. Men de bruker altså spesifikke ord som bare den stammen eller gruppa skjønner. Det kalles stammespråk. Og det beste eksempelet på det her, det er EU-kontroll. Dere som har bil har vært på EU-kontroll. Og hvis ikke så har foreldrene deres vært, bare spør foreldrene deres da. Det er ingenting som heter EU-kontroll. Så når Statens Vegvesen lagde sine nettsider om det som vi alle andre kaller EU-kontroll, så skrev de ikke EU-kontroll et eneste sted. De skrev periodisk kjøretøykontroll. For det er jo det det er. Men alle kaller det EU-kontroll fordi at det var EU som tvang oss til å gjøre det. Og de...
Ja da, det er det som er poenget mitt nå. Veldig bra at du har fått det med deg. At de gjorde en evaluering med et Oslo-byrå som holder på med brukervennlige nettsider, og fant ut det at det er jo ingen, det er ingen i hele Norge som driver og snakker om periodisk kjøretøykontroll. De snakker om EU-kontroll, og dermed så måtte de skrive begge deler. Og det må vi også huske på, at hvis vi skriver for noen som er utenfor stammen, og det gjør vi som regel, så må vi bruke ord som alle skjønner. Om det nå er bilspråk, eller om det er fotballspråk, eller IT-språk, det går akkurat for det samme, men vi må passe på det. Og det er spesielt i titlene, for skriver du noe uforståelig der, så gidder ikke folk lese videre. Ja. Det hjelper heller ikke å være alt for morsom. Hvis du er så morsom at du ikke klarer å skjønne hva det handler om, typisk ordspill, som var veldig inn en periode, så det er noen som synes det er gøy, men flesteparten går da bare videre og bryr seg ikke om det. Ja, titlet må være beskrivende, tydelig og konkret, ja, selvfølgelig må det det. En annen ting som vi skal huske på, det er et kjent begrep som heter banner blindness. Hvis dere ser på de her bildene her, så legger dere merke til noe av de her boksene oppe, særlig på den her. Det er ingen som har sett dit. Dere ser på heatmappen at de har sett her nede. Og det som er litt spesielt er at de som har klikket seg inn på den saken her, de vet hva det handler om, så de gidder ikke lese overskriften en gang. De har kommet inn, og så leser de nedover. Og det her er i Science, så det her er folk som leser masse serier, det som heter HIT faktisk, halve artikken. Men ikke én har sett der. Hvorfor det? Ja, du sa reklame, ja. Ja, det er jo det. Vi har blitt opplært gjennom mange år på at det som er øverst der oppe, som ser ut som et banner, er et reklamebanner, altså reklameområde. Reklame, det hater vi dypt og inderlig, selv om avisene lever av det. Så vi leser ikke. Her også, i den på midten, de her fine reklamene på siden her. Nei. Bråstopp når du kommer til kanten. Det er ingen som har gått og sett på de reklamene. På den andre her også. Ingenting her. Ingenting øverst her. Det betyr, og det her er litt ekkelt, men det betyr hvis du lager en nettside som har et fint banner øverst med viktig funksjonalitet. For eksempel fire viktige knapper for å velge de fire viktigste funksjonaliteten på nettsiden din. Det er veldig stor sannsynlighet for at brukerne ikke ser det. Og han her, Jakob Nilsen, han synes det her er innmari gøy, så han kjører jo årlig sånne tester, hvor han lar brukere gå inn på kjente, store nettsteder, og gjøre en av en oppgave. Og da er det ofte at den oppgaven ligger øverst der oppe, så du skal kjøpe en ting, eller du skal abonnere på nyhetsbrev, så ligger det en diger knapp øverst på nettsida. Men da er det altså flertall av de som ikke klarer å finne det. Selv om det står der rett foran, og det her vet dere, du hjelper en kompis eller en venninne, og så, ja, men det står jo, og så er det, åja, det står øverst der oppe, ja, eller det står i en boks på kanten, selvfølgelig, da så du det ikke. Og det her må vi bare ta hensyn til. Og det betyr ofte at de her knappene her, som er helt øverst, de må du trekke litt lenger ned, for eksempel, eller du må rett og slett ha de i innholdsområdet ditt. For der oppe, og på kantene, så er det, i våre øyne, så er det banner. Ferdig med det, og det, da ser vi ikke på det. Ja, den driver og hopper to slider frem hver gang jeg viser et bilde. Det er nettleseren som har det moro. Jeg husker ikke på det. Ja, så det her er veldig vanskelig å unngå. Det er faktisk et stort problem. Fordi at av og til så har du lyst til å ha det øverst der oppe. Ja? Jeg gjør det at du har vært inne på forsiden og så funnet saken. Nei da, det er like ille på forsiden. Det er dessverre det også. Men spesielt hvis du har vært på forsiden og går til en neste sak, da
sånn som den der saken som vi så der, da ser du ingenting, for da er du rett inn på saken. Men selv på forsiden, så lenge det er i toppområdet, så er det veldig, veldig mange som ikke ser det. Hvis vi går inn på gjensidige, så ser du at de har plassert tingene sine midt på. De har riktig nok et valg der oppe, privat næringsliv om oss. Men legg merke til at der er det ikke noen bilder. Det er ingenting som gjør at det ser ut som en reklame. Veldig mange sånne nye nettsteder. Jeg lurer på om DNB gjør det samme, ja. Kan vi se? Ja, de var ikke så flinke, men i hvert fall unngått bannerblind nesten da. Men veldig mange av de her fokuserer på første siden på oppgavene og gjør det sentrert midt på siden sin. Altså med et oppgavefokus. Så, ja. Dette har du hørt i mange andre sammenhenger også, at et aktivt språk det er mye bedre enn passivt. Så du sier hvem som gjør det, i stedet for hvem det ble gjort med. Så det her kommer da hvem var hvor inn i bildet. Nok en gang, samme som i titelen. Fort gjort å unngå. Vi er så vant til å skrive litt sånn. Når vi først skal begynne å skrive, så blir vi litt sånn omstendelige. Det funker ikke på nett. Det funker så vidt i andre sammenhenger. Da får dere jobbe i departementet, holdt jeg på å si, hvis dere har lyst til det. Men selv der så jobber de jo steinhardt med å forenkle språket sitt på nettsida. De har en egen avdeling som jobber med det her. Det er litt spennende. Skal vi se. Språkrad.no. Skal vi se om det er sånn de har skrevet det. Nytt nummer av Språknytt. Nei. Nei, det var ikke Språknytt. Det ble litt for mye informasjon. Sånn er det. Jeg finner ikke det jeg leter etter. Orker ikke lete mer. Men Språkrådet har... De jobber jo aktivt med det her, ikke sant? Sammen med departementet og sånne ting. Og de har faktisk også en del tips om sånn som det her. De snakket noen... Sist det jeg lette etter her, det var at de hadde en artikkel nettopp om stammespråk. Og hvordan vi er veldig flinke til å definere begreper ved å innføre et nytt begrep som er like uforståelig. Eller ved å definere begrepene våre ved å forklare hvordan de brukes. Ikke hva det er, men hvordan bruker du det her begrepet. Så det er fortsatt like uforståelig. Men nå fant jeg ikke rette saken. Ok, så her kommer da bare en bitteliten smørbrødliste av banale ting som dere kan gjøre for å gjøre det lettere. Og det ene er å velge ut de setningene eller ordene som du mener er spesielt viktige, og de uthever du. Og når det gjelder utheving på nett, så er det bare én ting som gjelder, og det er feit skrift. Dere vet at versaler, eller store bokstaver, da, det er ut, det er skriking, det er sånn som vi ikke gjør, unntaken hvis dere faktisk skal skrike. Og det er veldig sjeldent vi skal. Men da er det greit, altså det er hvis man skal ha et veldig sint uttrykk, eller være veldig opptatt over noe, så er det lov. Understreking fungerer selvfølgelig ikke fordi at det brukes til lenker, og det skal være forbehold til lenker. Punktum. Når det gjelder kursiv, da, som noen synes er fint å bruke, så gjør det litt mindre lesbart når bokstavene heller, så det er rett og slett derfor. Så feit skrift, det er det eneste som skal brukes. Hva med farge da? Jo, farge er jo for så vidt fint det, men det er noen som er fargeblinde der ute, og da er det av og til litt vanskelig for dem, og da må vi passe nøye på hvilke farger vi bruker. Så nok en gang, bare bruk den der feite skriften. Enkelt og greit. Fungerer utrolig effektivt, ja. Ja. Ja.
Hyppig avsnitt. Det blir det automatisk når det korte avsnitt, for da klarer du ikke å skrive så lange. Pass på at det satt opp med luft. I Word så kan dere konfigurere det, ikke sant? Når dere tar et nytt avsnitt i Word, så kan dere enten velge at det skal være luft imellom, eller at første ord i neste avsnitt har innrykk. Sånn kan dere velge på nett også, faktisk, med CSS. Ikke overraskende, men standarden på Word er at det er luft. På nettet er at det er luft. Og det skal dere vanligvis ikke tukle med. Det som er poenget er om dere kanskje skal øke det noe. Av og til så bør man gjøre det. Noe som vi ikke så i stad når vi var på Dagbladet, men som er veldig vanlig brukt, det er mellomtitler. Mellomtitler, det er rett og slett bare overskrifter nedover i teksten, over avsnittet, som gjør at du kan skanne enda fortere. Så kan du diskutere, da, er det noen forskjell på en mellomtittel og et avsnitt som er en setning? Ja, litt grann, for en mellomtittel, den skal være kort som en vanlig titel, sånn at den er enda raskere å skanne. Så la oss prøve VG da, se om jeg har litt mer flaks der. Dette er grusomt. Ja, de er flinke på overskriftene. Redd for hva den skal fremstå som tyster. Dette er jo, må være spennende greier. Her har vi en, ja. Den der, klassisk mellomtittel. Reagerer sterkt, står det plutselig midt inni der. To ord. Med masse luft rundt. Og så kommer det et avsnitt som bare er en setning. Altså det er utrolig mye luft og utrolig oppstykket, men det gjør det lettere for oss å skanne. Og de her mellomtitlene gjør det enda enklere. For da vet vi at ok, der kommer hennes følelse rundt det her, og det er jo veldig spennende for noen. En annen ting som faktisk fungerer, det er så kjedelige ting som punktlister, som vi overforbruker i forelesninger, sånn som det her, ikke sant? Vi dreper jo deres glede på å være her, men på nett i alle fall så fungerer lister innmari godt, fordi at det oppsummerer for oss. Så det, hvis det er noe å oppsummere, så bør vi gjøre det. Ikke alltid at det er det, sånn som hun der som var redd for at en eller annen skulle tyste, der er det kanskje ikke naturlig å lage en punktliste. Men snakker du om tre forskjellige ting, så kan du kanskje bare oppsummere det med en liste. Og hvis du skal få denne teksten til å bli kort, så må du komme til poenget, og så stopper du der. Rett og slett. Det er ikke noe vits å fortsette, det er 1% av leserne dine som gidder å lese til slutten. Så ofte så sier man det at hvis du har en vanlig tekst, la oss si du har skrevet noe tidligere som du skal legge ut på nett, så skal du kutte bort halvparten, og så halvparten en gang til. Altså til og nede på 25%. Da har du noe som passer på nett. Og det kan være veldig vanskelig, så av og til så ender man bare opp med å ta bort halvparten. Men du må nesten alltid ta bort ting, fordi at det som du har skrevet for en brukerhåndbok som du har i papir liggende på pulten din, det er ikke like godt å legge ut på nett, altså. Og det her er jo det departementet og kommuner og alle sammen sliter med, det å få teksten til å bli kort og lettlest. Ja, kort og konsist. Her står det 50%. Jeg synes at 25 er bedre, men i alle fall når du 50, så har du kommet veldig bra. Lesbar forståelig. Korte setninger har vi snakket masse om. Det gir et fint tempo. Og så er det et faktum at det å lese på skjerm går treigt. Altså ikke kjempetreigt, men det går treigere enn å lese på papir. Det har litt med hvordan skjermen er i forhold til hvordan øynene våre, hva vi liker å lese og sånn. Hvis du leser på en e-bok, altså sånn Kindle-aktig, som har en annen type skjerm, så leser vi fortere faktisk. Vi gjør det. Men akkurat på skjerm så går det litt sakte. Og der kom det tallet jeg lett etter. Ja. Vi leser vanligvis. Hvis vi velger å lese, så er snittet at man leser 20-30%. Det betyr at det er noen som leser mer og noen som leser mindre, men et stykke der da, la oss si 20%. Ingressen og bitte litt til, kanskje. Og det er jo greit å vite hvis du faktisk har et budskap å komme med, at du har ikke så masse plass å gjøre det på. Det finnes en sånn
indeks for lesbarhet. Den heter vel LIX? LIX-index, ikke det? Is a readability measure indicating the difficulty of reading a text developed by Swedish people, eller noe sånt. Den indeksen fungerer veldig dårlig på norsk, fordi at vi har en spesiell ting som de ikke har på engelsk. Vi skal ikke ha særskriving, vi skriver ordene sammen. Dere er klar, du må ikke ha orddelingsfeil, vet du, da blir dere drept. Men poenget på norsk så er ordene våre ganske lange fordi at vi skal skrive de sammen. Det heter mobiltelefonoversikt i ett ord. Vanligvis ikke mobiltelefonoversikt. Og det gjør at på norsk så blir ordene veldig lange, så vi får som regel en LIX-indeks på våre nettsider som er veldig, veldig høy sammenlignet med engelsk. Og det er rett og slett for at sånn er norsk rettskriving. Men dere kan fikse det der litt grann. For det her er teite eksempelet mitt med mobiltelefonoversikt. Det går jo an å snu det om. Oversikt over mobiltelefoner. Da har du unngått det der mobiltelefonoversikt, som var et tungt langt ord. Så selv på norsk så kan dere stokke om språket for å få en lavere LIX-score. Og det bør dere gjøre, men vi får aldri de lave tallene som de får på engelsk. For da skriver vi feil. Da gjør vi særskrivingsfeil eller orddelingsfeil, som du gjerne sier på folkespråket. Så det kan være litt artig å ta en tekst, beregne LIX-indeksen på det. Det finnes tjenester på nettet som bare går gjennom. Og så gå aktivt gjennom teksten og se, kan vi gjøre det lettere? Og så måle LIX-indeksen etterpå. Og da vil dere se at det hjelper litt. Men som sagt, vi sliter litt med norsk, som er glad i å slå ordet sammen. Skal vi se, vi har snakket om stammespråk allerede, eller fagjargong, det unngår vi. Og vi bruker et enkelt og hverdagslig språk. Det eneste stedet hvor man skal vise seg frem, det er i fora hvor man har bare likesinnet. Hvis man er en IT-fyr, så bør man vise at man kan IT-språk. Hvis man er fotballinteressert, så snakker man om fotballting på en litt annen måte enn det andre gjør. Søkemotoroptimalisering, det skal jeg prate om senere, men alt det vi skriver, det bør vi huske på at det er en stor leser der ute som heter en søkemotor. Vår viktigste leser er Google. Hva kan vi gjøre for at han blir fornøyd? Og det er en helt egen sak, men hvis vi skriver lett og enkelt og med gode ord, så er sannsynligheten mye større for at vi faktisk gjør noe riktig. For at vi bruker for eksempel EU-kontroll, når folk googler etter EU-kontroll, det hjelper veldig. Så slipper man å finne ut og lære seg at det heter periodisk kjøretøykontroll. En annen ting som kan være kjekt å gjøre, det er skrivefeil, altså å unngå de. Og det virker litt som banalt, og er det noen som bryr seg om det? Og ja, det er det faktisk mange som bryr seg om. Og det har mye med inntrykket du fremgir, og har på nettsida di, på hvor profesjonell du virker. Noen ganger så er det ikke så viktig, du har en privat hjemmeside, og det er en veldig, veldig løs tone. Men ellers så er folk opptatt av sånt. Og det har litt med lesbarhet å gjøre. Og nå vet dere jo at det er stavekontroll integrert i nettleseren. Så det er jo ingen grunn til å drive skrive fryktelig mye feil. Bare litt. Og de mest fantastiske, hva skal jeg si? De som er mest opptatt av skrivefeil, de driver da paster inn i Word. For der er stavekontrollen på norsk faktisk ganske god. Og hvis ikke det kommer for mange feil, så er de fornøyde, og hvis ikke, så retter de på det. Så det går faktisk an, selv om jeg synes at du ikke trenger det, men hvis man er veldig nøye, så går det an å bruke Word sin stavekontroll, bare sjekke at teksten er ok. Favoritteksempel når det gjelder mangel på korrekturlesning er den her fra Ski-VM for nå 3 år siden. Der ser dere at det her er appen som de lagde for Ski-VM. De var jo flinke og lagde en app. Og her skulle du skaffe deg, se på løpet, og da ser du at det er sprint som er gratis, og så er det kvalifisering. Og det er jo selvfølgelig fordi at det var skrevet på engelsk først, fordi at det var VM, og så var det oversatt til norsk automatisk.
Så det var sprint i fri, fristil altså. Ikke gratis. Det var definitivt ikke gratis. Og det ja, det har gått sin seiersgang den der. Men det i hvert fall et eksempel på at korrekturlesing er kjekt. Tabeller, det har jo dere slitt med å lage med, i denne HTML og CSS-oppgaven. Poenget med de tabellene er at vi bruker det når vi skal presentere data og ellers ikke. Så har du en liste med informasjon om innbyggere i land, så er det helt fint å ha det som en tabell, men driver du å skrive vanlig tekst, så bruker du ikke tabeller til noe annet. En annen ting som det går an å gjøre feil der, det er hvordan du bygger opp tabellen din. Husk på at vi faktisk leser også tabeller fra høyre til venstre. Så da, hvis du skal ha navn, da er det naturlig å ha navnet på landet først, og så hvor mange som bor der etterpå. Ikke Stockholm de kolonnene, men det er ingen som klarer å finne på det. Lenker. Ja. Det viktigste er at vi skal ikke være redd for å bruke dem. Vi må tenke på de som leser teksten vår. Har de noe av å tjene på at du lenker videre til noe annet stoff? Og det har du ofte. Skriver du en artikkel om G15 som har spilt en kamp, så er det veldig fint hvis du lenker videre til et sted hvor tabellen står. Skriver du om mobiltelefoner, så er det veldig greit hvis du lenker til leverandøren eller hva noe det er. Så poenget er at vi bør bruke lenker i en viss grad. Ulempen med lenker det er at de forstyrrer leseren veldig. Når du ser en lenke, så må du ta en avgjørelse. Skal jeg følge den lenka nå og lese det nå med en gang? Eller skal jeg åpne en ny fane? Eller skal jeg ta det etterpå? Så er det for mye lenker, så forstyrrer det alt for mye. Og det der er det også forsket mye på. Noen da, de går så langt at de dytter alle lenkene etter teksten. De vil at leseopplevelsen skal være maksimal. Og så kommer du til slutten, når du har, hvis du da faktisk har lest så langt, og da står lenkene der nede. Og jeg har litt sansen for det, men jeg gjør det aldri selv. Men jeg vet at jeg er av den typen som, oi, der var det en lenke, og så følger jeg den, og så, ja, så er jeg plutselig et helt annet sted på internett enn det jeg egentlig skulle ha vært. Men uansett, lenker forventes at vi bruker litt i alle fall. Skal vi se? Ja. Jeg hopper helt ned på slutten her, jeg ser vi snart har pratet ferdig. Unngå de her klikk her og gå her og sånne ting. Lenketeksten bør beskrive hva du kommer til. Så lenker du til, som det eksempelet her, jeg jobber på Himolde, så må du i hvert fall lenke være Himolde, kanskje enda mer til og med. Og så burde det kanskje ikke stått Himolde, men det er et merkevarenavn, så kanskje det er greit. Ja, ok. Men i stedet for jeg jobber på Himolde, klikk her for å se nettsida. Altså, for det første så sier klikk her ingenting til den som klikker der. Og det eksempelet her er faktisk knallbra, for hvis du leser her, klikk her, så må du lese hele setningen etter for å finne ut hva skjer hvis jeg klikker der. Den er helt håpløs. Du må også lese hele greia før du finner ut hva skjer muligens hvis jeg klikker der. For det andre så er det veldig, veldig dårlig søkemotoroptimalisering. Så klikk her og sånne ting, det er helt ut, så jeg har holdt på nå i 10 år og prøvd å lære opp informasjonssjefen vår her på huset med å slutte å si klikk her. Det har jeg enda ikke lykkes med. Så på hjemmesiden til høyskolen så står det klikk her, både her og der. Men det er i hvert fall helt håpløst. Når det gjelder vedlegg, så er egentlig svaret at vi skal ikke ha det. Fordi at når jeg er på en nettside, så vil jeg ha informasjonen der og da. Jeg vil ikke åpne et annet program for å gjøre det. Men hvis du må ha et vedlegg, la oss si at du har referatet fra et årsmøte som er signert, og du vil ha lagt ved signert årsmøtereferatet, eller du har en lang bruksanvisning, så skal du i hvert fall passe på at du legger det ut som PDF. Det er en standard for dokumentutveksling, og ikke som Word. En annen fordel med PDF er at det er i hvert fall tre nettlesere som har det integrert. Chrome har PDF-nettleser integrert i seg selv. Firefox har fått det, og Safari har jo alltid hatt det fordi at Mac'ene har PDF-verktøy integrert i operativsystemet. Så det betyr at med en PDF så slipper du som regel å åpne et nytt program, og Word er jo helt ut. Men som sagt, vedlegge så lite som mulig.
bilder. Det som er fint med bilder på nett er at de trenger egentlig ikke ha så høy oppløsning. Men... Ja, da, men ulempen er jo at Apple driver og ødelegger litt for oss når de kommer med de her retina-skjermene sine på sine produkter, som gjør at før så var det helt greit å ha dårlige bilder på nett. Nå må vi faktisk tenke oss om. Det som var artig, det var når den iPaden nummer 3 kom med retina-skjermen sin, så dere kanskje at alle appene ble firedoblet i størrelse eller mer, fordi at alle apper består som regel av ganske mye bilder, og for at de skulle se fine ut, så måtte de lage alle bildene på nytt. Og det der gjelder også på nett. Så de designerne som er veldig, veldig, veldig nøye, de lager altså bilder for retina-skjerm, og så lager de bilder for oss alle andre som ikke har retina-skjerm, og så passer de på at nettstedet sender det riktige bildet. Men hvis vi ser borti fra det der, så var det i hvert fall sånn før at bilder på nett kunne være ganske lav oppløsning, og det gikk helt fint. Nå er det blitt litt vanskeligere, dessverre. Når du skal legge ut ting, så er det i hvert fall hint. Det viktigste å passe på at du ikke legger ut større enn du trenger. Så tar du det der flotte digitalkameraet ditt bilde på 16 megabyte, som er 4000 ganger 4000 eller noe sånt, eller enda større tar det sikkert nå, så ta og komprimer det, altså resize det før du legger det ut, for å spare alle brukerne dine for det her. Nå vil noe som regel de fleste publiseringsløsninger, Drupal for eksempel, hvis du velger en billedstil, så vil det skalere deg automatisk ned for deg, så du slipper å tenke på det. Men det er noe unødvendig å ha masse sånne store ting. Når det gjelder billedformat, så skal jeg egentlig ikke si så mye om det. JPEG er for fotografier, det er den enkle måten å si det på. GIF er for de bildene vi har som ikke er fotografier. Men så var det en periode sånn at GIF var knyttet til en lisens som gjorde at vi egentlig ikke kunne bruke den, så i mange år så var GIF ut. Nå kan dere gjerne bruke det igjen, men typisk da til logoer og så videre. PNG er vel kanskje det vi bruker mest til ikke fotografier nå til dags. Ja. Når du holder på og skal skrive for nett, den enkleste måten å gjøre det godt på er å lære av andre. Være litt obs på hvordan gjør andre folk det, som dere liker å lese om. Og da er det selvfølgelig ikke til å komme unna at veldig ofte så handler det om at de har noe spennende å skrive om. Men legg også merke til hvordan de skriver det. Hva er det som gjør at du orker å lese videre? Og da er det jo lov til å kopiere stilen da, på måten de gjør det på. Ja. Jeg hoppet over den der første sliden om målgruppa, nå tror jeg ikke jeg gidder å hoppe tilbake, men poenget er bare at alle nettsteder har en målgruppe. Alle sammen har det. Og så når du skriver så må du tenke på hvem du skriver for. Og noen ganger så vil du kanskje utvide målgruppa di, og da må du kanskje begynne å skrive litt annerledes. Ja. Og det andre har vi snakket om. Kort og konkret og grundig og uthevet alt sammen. Jeg tror det, hvis vi skulle ha sittet igjen med ett minuts oppsummering av det her, så er poenget at vi leser ikke på nett, vi skanner. Derfor må vi skrive sånn at det er lett å skanne. Og så skal jeg bare vise overliggen, som selvfølgelig bare er å skrive en tekst som følger reglene for. Så dere kan få skrive om et tema som, ja, vi kan huske. Du skal rett og slett skrive en artikkel eller en grunnleggende side i Drupal da, på nettstedet ditt, som følger reglene for skriving på nett. Den kan handle om et tema som er relevant for nettstedet ditt. Du kan til og med, hvis du har lyst, ta en artikkel som du allerede har skrevet og gå gjennom den på nytt. Hvis du synes nettstedet ditt er av en sånn form at dette er vanskelig, så kan du bare lage en grunnleggende side som er om noe helt annet. Du kan lage en nyhetssak eller hva som helst. Poenget er bare at jeg vil se
at dere faktisk har orket å være på den forelesningen her, det har jo dere vært da, og fått med dere litt. Og det er utrolig mange som ikke klarer å få godkjent denne oppleggen, som er så banal og nyttig. Så jeg håper i hvert fall at dere som er her, og dere som hører på, ser den på nettet, faktisk gidder å gjøre det her. For det er mange tips, og det er lett å bruke det. Og som sagt, hvis du har lyst, så kan du være veldig kreativ. Og det var noen i fjor som var kjempekreative, og det var veldig artig for meg å lese da. Men det er lov til å være kjedelig og matnyttig også. Men man følger de her prinsippene som gjør det lett å lese, lett å skanne. Og da er det jo ikke sånn at dere skal gjøre alle tingene som er nevnt her. Men det er liksom ikke nok å bare ha en ingress. Dere må vise at dere har fått med dere litt mer av det vi har pratet om. Og det er veldig fint hvis dere til og med klarer å finne et bilde som selger artikkelen litt. Men det er ikke alltid så lett. Men hvis man får til det, så er det kjempebra. Da avslutter vi forelesningen, så kan vi jo gå ned i labben for de som ikke er ferdige med